Can somebody ease my pain? I'll swallow anything. Han Herman, det er jo meg, en 23 år gammel gutt fra Sarpsborg som liker å lage musikk og ikke gjøre så mye annet. Give me my medicine. Alt fra The Beatles til Rolling Stones til Prince, David Bowie, Talking Heads til Gorillaz eller Tame Impala, Thundercat. Mye forskjellig. Forhåpentligvis noe litt nytt og fresht. Kanskje litt annerledes. Mye musikk og en god dag, så er det mye låtskriving. Jeg har faktisk ikke vært på så mye konserter, egentlig. Men jeg husker at jeg så på Tame Impala i London, på en festival. Og det var dritfett. Det er kanskje det feteste minnet jeg har. Kanskje at det føles ut som det kom litt fra en annen tid. Det største målet mitt er å frigjøre meg selv og få med meg folk på det. Og så håper jeg bare at folk går ut med en følelse at de har vært med på noe som er gøy. Min neste konsert er faktisk i Berlin, og det gleder jeg meg helt vilt til. Mye gøy, og forhåpentligvis mye forskjellige typer musikk. Jeg er også nominert til UL-finalen. 29. september. Jeg har veldig lyst til å skrive musikk på spansk. Det er definitivt et mål. Og minst en sang i Eurovision.